A survey conducted in 2023 found that just over half of Vesterålen's population believed that climate change was mainly caused by human activity. This result was notably lower than the national average and came as a surprise to local authorities. We spoke to some local citizens in the town of Sortland to get their views on the topic of climate change. Kan jeg først spørre deg, er du redd for klimaforandringer? Nei. Nei, hvorfor ikke? Fordi at jeg har ikke kunnskap nok til å skulle være redd for det. Nei. Ja, det vet jeg egentlig ikke så alt for. Jeg er ikke så sikker. Veldig bra. Jeg husker fra da jeg var unger, så var jo sånn at brøyteskavlene var jo sånn at av og til så du ikke bussen. Men det har selvfølgelig noe med at kanskje bussene var mindre, veiene lå lavere i terrenget, kanskje noe med klima, jeg vet ikke. You know, we can kind of already see the changes. We have, it's much more warmer now here than it used to be. And it's, you know, we have been warned about this in school also, where the climate will change drastically. We will have more storms. Det som jeg har hørt fra folk som vokser opp her, og er eldre enn meg og flytter ifra, og er tilbake sånn med noen års mellomrom, påstår at fjellene, den grønnfarga, er kommet høyere og høyere opp i løpet av årene. Det er grønt lenger opp i fjellene enn det var før. Det sies jo blant annet at temperaturen i sjøvannet har steget. Og noen forskere påstår at det er årsaken til at fisken trekker stadig lenger nordover. Og plutselig risikerer å kan være ute av norsk økonomisk zone på sikt. Det er jo en forskerpåstand, og man kan jo fleipe litt og si at det er så spennende å lese forskerrapporter, for at uansett hva du leser, er det spennende å se hvor lang tid det tar for det kommer en rapport som sier det stikk motsatte. I think we actually need politicians that listen to us and don't really care about money. Because of course money is a really important resource. We need to have money to have a responsible future. But we need to put climate first. Because without climate, we cannot have money. And without money, we cannot have climate.